Velkommen til opplysningskontoret for politikk. I dag så skal vi på en stor konferanse som regjeringen har kalt Perspektivkonferansen. Der kommer Erna og Jan Tore og mange andre, og der skal vi få lære litt om hva perspektivmeldingen er for nå. Så jeg tenker at vi går opp dit nå, og så ser vi om vi finner noen folk som kanskje kan lære oss det. Ok, da har vi kommet oss opp på Perspektivkonferansen, og vi har akkurat fått et foredrag fra Øystein Dørum, som sjeføkonom i NHO. Og her er vi på plass. Hei. Hallo. Du, hva egentlig perspektivmeldingen for nå? Det en melding som kommer hvert fjerde år, og hvor man forsøker å løfte blikket litt mer enn det man klarer i de vanlige budsjettdokumentene. Så den forsøker å beskrive de utfordringene, de utviklingstrekkene vi står foran som samfunn og som økonomi. Ja. Men hvorfor den så viktig egentlig? Jeg tenker at den viktig fordi at det bra å stoppe opp og nettopp adressere eller beskrive disse utviklingstrekkene for å kunne ta dem med seg inn i den daglige politikken. Fordi veldig mye av det vi gjør, det har konsekvenser på lang sikt, og det å bare løpe etter utviklingen, det gir dårlig politikk. Mens det å forsøke å si hva det som treffer oss, hvilke kompetansebehov reiser det, hva trenger vi av skatteregler for å møte dette, hvor vi svake, hvor vi sterke, ja, det kan gi en bedre politikk. Ja, det jeg helt enig med deg, men da ble vi også litt klokere på hva denne perspektivmeldingen for noe. Nå begynner vi å nærme oss slutten på Perspektivkonferansen. Vi har jo akkurat suttet og hørt på Øystein Dørum, veldig bra program, men nå tenkte jeg også at vi skulle snakke med noen andre, så nå har jeg invitert Mudassar til å komme hit også. Mudassar er jo leder i Finanskomiteen for Stortinget og vår finanspolitiske talsperson. Hva synes du har vært høydepunktet da, Mudassar? Nei, som finanspolitisk talsperson synes jeg det viktigste som skjedde i dag, det var å fortelle at nå moro over. Neida. Nei, altså jeg tror at det at Erna og Jan Tore pekte på de viktigste utfordringene som ligger foran oss nå som samfunn i et 10-årsperspektiv, det jo at vi må få økt yrkesdeltagelsen i samfunnet. Vi må effektivisere offentlig sektor. Vi må ha en skatte- og avgiftspolitikk som skaper flere arbeidsplasser og gjør oss mer konkurransedyktige. Vi må ha et velferdssamfunn som bærer over tid. Så bærekraft var jo noe som gikk igjen hele tiden. Ja, jeg synes også det var veldig bra. Det var jo veldig mye som handlet om også at vi trengte å få flere inn i jobb. Jeg synes Jan Tore også hadde gode eksempler på at man også hadde et behov for å få flere innvandrere inn i arbeidslivet. Det er jo utrolig viktig. Det er noe regjeringen har jobbet mye med. Men jeg tror vi er nødt til å jobbe mer med det, også på tvers av fraksjonene i tida som kommer. Altså, arbeidskraften er jo den ekte verdien vår. Det er ikke olja. Den er også veldig bra å ha, men den ekte verdien i vårt samfunn er jo arbeidskraften. Så det å øke yrkesdeltagelsen, det det som kommer til å skape mer skatteinntekter, det som kommer til å skape mer verdier, mer innovasjon, nytenking, kommer til å sette bedriften i stand til å konkurrere, tenke nytt. Så der må vi investere i at flere unge kommer seg gjennom videregående skole, kommer seg ut i jobb, flere innvandrere går fra å være flyktning til en skattebetalende borger som har godt integrert. Så dette er jo ting vi nå må jobbe ganske aktivt med, på tvers av fraksjonene. Dette er ikke bare oss i finans som skal jobbe med. Vi fikk jo også høre mye om liksom maritim næring, hvordan vi skal utvikle en ny teknologi, synes jeg også bra, men det jo sånn at denne perspektivmeldingen kommer jo i mai en gang, eller løpet av våren i hvert fall. Hvordan kommer dere til å jobbe med den i finanskomiteen da? Jeg tror at det viktigste for oss er jo i tillegg til å se på disse lange banene på hvordan skal vi få flere jobb, hvordan kommer vi oss gjennom det grønne skiftet, på en måte som gjør at vi skaper flere jobber, ny teknologi, hvordan får vi et bærekraftig velferdssamfunn. Men jeg tror at i tillegg til disse klassiske finansdebattene, så er det også viktig at vi får et arbeid på tvers av områdene våre. Fordi hvis vi skal ta på alvor at dette et generasjonsperspektiv, så må jo egentlig alle politiske områder bidra med sitt felt. Skole, næringskomitee, kultur, altså alle må jo bidra med sitt. Ja.
Ja. Jeg synes egentlig vi kan ta med oss mye av den lærdommen som Jan Tore også kom med, som var en del av oppvaskgenerasjonen. Han var leder I Unge Høyre. Nå det dem som Unge Høyre nå som sier at de en del av oppvaskgenerasjonen, så vi får vel prøve å ta litt ansvar for å vaske opp, og det blir jo en veldig viktig del av arbeidet her også. Ja, og regjeringen har jo gjort en viktig jobb. Noe av det viktigste vi tok opp hele tiden da vi gikk til valg I 2013, var jo at Norge står foran en omstilling. Vi kommer til å bli nødt til å stå på flere ben enn bare oljen. Det vi godt I gang med, men det ingen hvilepute. Perspektivmeldingen kommer til å være en wake-up call for oss alle. Det har vært en veldig god konferanse da. Ja, som jeg sa, det veldig bra at det ikke bare fest og moro, vi må ha sånne konferanser også. Men snart blir det også fest og moro, for det skal være tapas her om ikke så veldig lenge, så da blir det også litt hygge her. Ja. Ha det.